Hallo og velkommen til Spillnyheter med æ og ikke e eller o eller a, men en æ. I dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke om Fallout 76, ikke 67, som jeg har skrevet på diverse sosiale medier. Jeg tenkte veldig lenge at det var 67, og så plutselig fant jeg ut det var 76, så jeg måtte skrive det ned på en lappe. Bare sånn at jeg ikke sa feil I en video I tillegg, for det har vært ille. Først og fremst, ja, bakgrunnen min veldig julått. Jeg har ikke trengt å skrudd på julelysene, men jeg elsker dem, så derfor de på allerede. Så I dag tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om Fallout 76, og først og fremst, så har jeg ikke prøvd det selv. Det veldig viktig å få fram. Så det her ikke en anmeldelse, eller liksom mitt synspunkt på ting. Mitt synspunkt, faktisk. Mitt syns... Jo, det rett. Det her basert på hva andre folk har skrevet I anmeldelser, hva YouTuber har sagt, hva streamer har sagt, og rett og slett hva folk flest virker det som sier om spillet. Det en god del klager på spillet, noe som jeg kan skjønne. Først og fremst så kan jeg si at jeg veldig glad I Fallout-universet, og jeg veldig glad I Skyrim og Fallout 4. Og når jeg fant ut at Fallout 76 skulle være en multiplayer-spill, så ble det litt sånn her, nei. Og så fikk vi høre at det ikke skulle være noe NPC-er. Og da ble jeg litt sånn, men... Blir det en story da? Hvordan blir det egentlig for meg som asosial, liker å spille alene? Jeg vet at de I Bethesda sa at «Oi, ja, det går an å spille alene! Åh, det kjempeartig!» Og sånn der. Men jeg var veldig, veldig skeptisk. Jeg tenkte at det her blir nok ikke et spill for meg, dessverre. Og utifra det jeg har hørt, så har jeg rett. Fordi at du kan spille det I lag med kompiser og sånn, og jeg tror du kan ha det rimelig artig. Men det en god del problem med spillet likevel. Blant annet det veldig mange bugs, og det Bethesda. Så det bruker å være en god del bugs. Men jeg synes ikke at de skal få liksom... De skal ikke få slapp unna på et vis når de lanserer et spill som fullt av bugs. Og når de da sier at... Vi fikser det senere. Vi fikser det etter lanseringen. Da blir jeg sånn, nei, vet du hva? Dere kan faktisk fikse det før. Dere skulle ha fikset det før. Og de har hatt beta på det, som tidligere I tida var til for at man skulle finne ut hva som var feil med spillet, og så fikse det før lansering. Men det virker som at det mer bare PR. Det bare på grunn av PR de har beta nå for tida. Det virker I alle fall sånn, for det virker ikke som at et eneste bug har vært fikset. Blant annet så det bug som gjør at fiendene usynlige, eller de hakker, eller de plutselig forsvinner og dukker opp en helt annen plass. Og likene deres bare respawner etter sånn to sekunder, liksom. Det var en som fortalte at han hadde en bug hvor det var et monster som sto stille kjempelenge. Plutselig spånet hadde fire monster til den som var bøvet fast. Så han måtte plutselig kjempe mot fire monster I stedet for ett. Så det høres litt upraktisk ut, og kanskje ikke så artig. Og den buggen hadde også gjort at våpenet hans, det var ikke auto-equippet lenger. Og ettersom det multiplayer-spill, når du går inn I inventoret ditt, så pauser jo ikke spillet. Så derfor måtte han springe rundt som en tulling, og prøve å få til å komme seg inn I inventoriet og finne våpnet og trykke det sånn at han fikk det fram, sånn at han fikk det å drepe monstrene, som plutselig var fire I stedet for en. Og så tenker jeg, herlighet! Skal vi se. Ironisk nok, så tok kameraet mitt og frøs akkurat når jeg var ferdig å fortelle om buggen hvor et monster frøs. Så det jo fantastisk, det ikke det? En annen ting som folk har klagd på, det inventoryplass. For I Fallout 4 så har man jo
en viss kapasitet I inventoryplassen din, og så må du legge ting I kiste eller selge unna og sånn der. Og det var jo greit. I Fallout 76 så det heller det at det veldig liten plass I inventoryen din. Og så har du en base som jeg skal snakke om litt senere. Og den har også en inventorykapasitet som ganske lav. Så du kan faktisk ikke bare, ok, men det her kan være kult å ta vare på og legge det I kista di, og liksom legge unna masse skrap, for at du kanskje blir å trenge det, eller synes det kult å ha det og sånn. Du kommer til å få for liten plass I campen din etter hvert, og da må du uansett kvitte med ting, sånn som jeg har skjønt det. Noe som høres veldig upraktisk ut, for en del av I alle fall Fallout 4 jo å drive og loot og samle til seg mest mulig skit. I alle fall det jeg gjør. Så det høres veldig skipt ut. Og basen veldig liten. I Fallout 4 så har du ulike settlements som du kan bygge på. Men nå så har du liksom bare en base som du kan pakke sammen og flytte. Noe som høres litt kult ut. Men du må liksom... det en veldig liten plass. Og jeg vet ikke helt hvordan det når du plopper deg ned på en ny plass, om bare byggverket ditt kommer opp igjen, eller om du må bygge ting på nytt igjen. Det jeg litt usikker på. Jeg kan sikkert skrive her hva jeg har funnet ut, så jeg kan sjekke det ut før jeg legger ut videoen. En annen ting med spillet jo det at du spiller med andre folk, og du har PvP. Men det et veldig merkelig system på PvP-en. Det rett og slett det at hvis du tar... og skyter på noen, så skader du bare bitte litt. Men hvis de skyter tilbake på deg, så har de godtatt PvP-en på den måten. Det deres måte å liksom vise at de godtar det. Og da tar man full skade. Så veldig ofte så det den som starter PvP-en som rett og slett taper. Fordi at når den skyter den ene personen, så får den nesten ikke noe skade. Mens når du blir skutt tilbake, så får du full skade, sant? så da kan, for alt du vet, så kan liksom den personen du har skuttet på bare finne ut at ok, men da tar jeg det sterkeste våpenet mitt, jeg tar noe kems, sånn at jeg blir sterkere, og så færer jeg bort til han fyren, og skyter han rett I høyet, så han dør med en gang. Det høres ikke så veldig praktisk ut, og veldig, I mangel på norske ord, klunky, veldig tungvint, veldig upraktisk, veldig... tåpent. Altså, det skulle heller være sånn at du enten har hatt på PvP eller ikke hatt på PvP. Så man kunne ha sett det på fargen på navnet over høyet til folk eller noe sånt der at ok, men den rød. Så da den liksom, den liker PvP så da kan jeg bare snike meg og prøve å drepe den, og så får den prøve å drepe meg tilbake. Hvis det var grønt for eksempel, så har det vært ok, men dem kan man ikke drepe liksom, fordi at dem vil ikke spille PvP. Eller noe I den duren. Det har vært mer logisk det. og så det også det med grafikken og engine på selve spillet. Fordi Bethesda bruker enda samme engine som de brukte på Skyrim og Fallout 4. Og den begynner å bli ganske gammel. For å se det sånn, Skyrim kom ut I 2011. Og det en god del år siden. For å se det sånn, så grafikken ikke det beste, og jeg tror jo at Engine sliter veldig når det kommer til multiplayer-spill og sånn der type ting. For selv om Fallout 4 og for så vidt Skyrim også ser for så vidt greit ut, så det fremdeles samme engine som har vært brukt såpass lenge. Og den begynner å bli ganske utdatert, spesielt hvis man ser på andre spill. Hvor det open world og sånn der, hvor du springer rundt og utforsker og sånn der. Og for eksempel Witcher og, vet ikke, til og med Assassin's Creed, det nyeste, synes jeg ser mye bedre ut. Kan hende at det bare meg. Men det virker I alle fall som at en god del folk har problemer. Og så kjenner jeg til det som, I alle fall jeg mener det største problemet med Fallout 76, ikke 67. og det historien. Storyen. For I Skyrim så hadde du folk du kunne snakke med, det var utallige quests, og det var mye liv, rett og slett.
og det var mange historier og alt sånt der. Og det samme i Fallout 4, det var veldig masse forskjellige historier og karakterer, og du kunne ha med deg kompiser. Jeg bruker å ha med han Nick, jeg synes han er koseligst. Du har Dogmate, og du har han Strong, for eksempel. Du har kjempemasse sånn artige forskjellige karakterer som gjør questene mye artigere. Mens i 60... Nei, der sa jeg det. 76, så er alle questene gitt av enten roboter eller datamaskiner, og questene er veldig ofte fær dit bort, hent den tingen, spring dit bort, gjør et eller annet med den tingen, spring dit bort, gjør et eller annet med tingen, eller lever inn tingen, eller videre og videre. Det er rett og slett ikke noe variasjon, og det lille historie du får, får du enten lese på i datamaskinen, eller så hører du det på sånn lydspor, rett og slett. Og det gjør at det er veldig vanskelig å leve seg inn i historien, og det er litt sånn her, ok, men jeg vil tro at de aller fleste personene som har lagt igjen det lydteipene er døde. Hvorfor skal jeg bry meg? Det virker i alle fall som at questene er ufattelig kjedelige og veldig lite variert. Det høres ut som at de fleste questene er sånne... Dere vet, i Skyrim og Fallout og for så vidt, så var det sånne små quester innimellom. Ferdig bort, hent den tingen, ta den med tilbake til meg, og så får du litt gull. Og det virker som at det er det som er de fleste questene. Hva man kan si? Det høres kjedelig ut, rett og slett. Det kan hende, altså som sagt, det er sikkert folk som finner glede i det, og det er et stort kart å utforske. Og det kan sikkert være artig å spille med kompiser og bare, ok, nå skal vi fære og drepe så og så mange monster og prøve å finne nye ting og sånn her. Det kan godt hende at det er artig. Men når man liksom tenker på hvordan de tidligere spillene deres har vært, og hvor dårlig gjennomført det her virker. Fordi at PvP'en er veldig rar. Storyen er veldig rar. Det er fullt av bugs. Inventoryplass. Hvordan har de ikke tenkt at det kunne til å bli et problem? Og da er det store spørsmålet, hvem er egentlig det spillet her for? Fordi at den faste fanbasen liksom, til Fallout, og for så vidt også Skyrim, og Bethesda generelt, har vært vant til singleplayer-spill med mye historie, mye å utforske, til en viss grad, mye forskjellig variasjon. Men så nå så er det plutselig nesten som en tom verden satt i Fallout-universet, hvor det egentlig ikke er så mye å gjøre, annet enn å drepe masse ghouls-aktige skapninger. Det er liksom... Hva skal man gjøre? Og hvem er det for? Hvem er det som liker det? Liker du det? Jeg vet ikke. Det er helt greit hvis du liker det. Det hørtes litt mer negativt ut enn det var tenkt. Men jeg vet ikke helt hvem det er for, rett og slett. Jeg tror de fleste i fanbasen vil føle at det er nesten som et cash grab. At det bare slengt ihop for å tjene litt penger. Det føles i alle fall sånn. Nå har jo ikke jeg testet det. Det skal jeg jo si. Men utifra det jeg har sett på det, og det jeg har hørt andre folk sagt, så virker det nesten som en cash grab, altså. Det virker nesten som at jeg får lagt 4 mod laget av noen fans, liksom. Jeg vet ikke, jeg vil si at det finnes Fallout 4 mods som gir deg mer innhold enn du får i Fallout 76. Så, jeg vet ikke. Det er i alle fall ikke noe for meg. Jeg blir ikke å kjøpe det. Jeg hadde veldig lyst til å kjøpe det bare for å prøve å ordne en skikkelig anmeldelse til det, liksom å si det her synes jeg. Men jeg tror jeg ville ha konkludert med akkurat det samme som alle andre sier. Det at det er fullt av bugs. Og jeg synes at det er fryktelig at de lanserer spill som er så fullt av bugs. Det virker veldig kjedelig for dem som liker å ordne base. For dem som liker story,
så virker det også veldig kjedelig. Hvis du liker PvP, så virker den veldig, veldig kronglått. Hva har du sett hjemme da? Du kan utforske, men med en gang du ser på kartet, så vet du akkurat hva som rundt omkring, fordi at kartet allerede liksom fylt inn, ikke med navn og sånn, men her har du liksom den type bygninger, der har du den type bygninger. Det liksom, hva skal du utforske da? Du vet hva som der. Du kan fære å se på det selvfølgelig, for at det ser sikkert kult ut, men du vet jo allerede hva som der. Du har liksom, du trenger ikke å bygge opp forventninger, og liksom bare, åh, hva som der? Kjenner det til å være sånn og sånn, og liksom spennende, for at du ser ikonet på kartet. Og da kan du tenke deg liksom til at, ok, men der er det jo innmølle, liksom. Da får vi dit bort. På kartet der så er det en stor tekanne. Da er det vel en stor tekanne der. Ja. Jeg vet ikke. Jeg er spent på hva de vil gjøre med neste Elder Scrolls-spillet. Jeg tror... Det var noen som sa at det kom ut i februar neste år, men jeg har ikke hørt noe om det, så jeg vet ikke. Jeg tipper det blir å komme ut i løpet av neste år. Og jeg håper virkelig ikke at de gjør det samme med Elder Scrolls som de har gjort med Fallout-universet. Jeg håper også at det klart at de kanskje ordner et Fallout-spill som kanskje har noe historie, i alle fall. Som kanskje har NPCs som gjør at det føles som at det et litt mer levende spill og ikke bare tomt. Vi får se hva den blir å finne på. Det her ble en litt lengre video enn jeg egentlig tenkt. Men det får så hva. For Fallout er noe jeg bryr meg om, og jeg ble veldig, veldig skuffet over det spillet her. Men om du spiller det og finner glede i det, så er det supert. Jeg skal ikke holde det imot deg, og det gjør ikke at du har feil og jeg har rett, eller at du synes at jeg har feil og du har rett. Vi kan være enige om å være uenige, ok? Så ellers så får jeg bare si takk for at dere så på. Jeg håper dere liker denne serien. Det kommer ikke ut så ofte, det mest bare hvis det noe slags spennligheter jeg føler at jeg kan snakke om, som jeg vet nok om, og som jeg bryr meg litt ekstra om, på et vis. Sist hadde vi Telltale, som liksom noen av de favorittspillene mine kommer fra Telltale, og nå har vi Bethesda, som også har gitt meg to fantastiske spill. Så det liksom, da vil jeg snakke om det. Men det kan jo hende etter hvert at jeg satt meg inn i flere ting, og at det blir mer sånne her type videoer. Så hvis dere har lyst til at jeg skal ordne flere sånne her type videoer, så må dere huske å kommentere og like. Fortell meg hva dere synes om julelysene mine. Skal jeg ha dem året rundt? Jeg tror jeg elsker dem. Jeg vet at i fjor så sa jeg også det at jeg elsker lysene. Jeg har ikke lyst til å ta dem ned. Det er det samme jeg føler akkurat nå, så jeg vet ikke. Jeg gleder meg til jul, i alle fall. Så, dere får fortelle meg hva dere synes om Fallout 76, og om dere har prøvd det, om dere liker det, eller ikke liker det, om dere synes jeg er teit, eller om jeg har feil, om håret mitt er forbustet, om du ikke liker Wonder Woman. Og julelysene, det er viktig. Liker dere julelysene? Jeg håper det. Så takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode til hva som helst. Well, I don't know, but I've been told uranium ore is worth more than gold. So McCad, I bought me a Jeep. I got that bug and I can't sleep. Uranium fever has gone and got me down. Uranium fever is spreading all around. With a Geiger counter in my hand, I'm going out to stake me some government land. Uranium fever has gone and got me down.